Ja, president. Representanten Moxnes inviterte en debatt om historien. Det ser jeg veldig frem til, fordi han har mye å lære. Han kan jo begynne med å ta avstand fra sitt eget parti og dets agering på denne siden av krigen. For øvrig av den fremstillingen som er gitt av Høyre før krigen, helt misvisende. For Høyre var et av de konservative borgerlige partiene som hele tiden under C.J. de Hambro hadde en konsekvent linje i disse spørsmålene. Det er bare å se så Stortingets annaler, og i motsetning til hva Rødt har grunn til, så er vi stolt av de som har gått foran oss i vår politiske bevegelse.